miljø av 1903. Gjennom Nordvestpassasjen skjedde det. Her ble vi liggende og isen ned. Kunne fort blitt en krise det. Heldigvis det gikk jo så veldig bra. De flotte mannskap, de var stolt og sta. Flere av dem var jo her fra Oppegård. Jørgen Stubberud og Oskar Wistingsson. Begge var de med meg ned på Sydpolen. Vinter 1911 var en påkjenning. 5500 skulle hjelpe oss. For å nå det målet måtte alle slåss. Stoppa konkurrenten din og kom til kort. Brukte lite hunder til sin fortransport. Sterke gode hunder var nødvendig da. 99 dager skulle turen ta. Denne på basaren ga meg ingen trøst. Selv så brakk jeg armen og ble bitt av bjørn. Wisting og Hansen måtte ta min tørn. Hørte at du også begynte å føre fly. Mål måtte fikses på en nomeby. Dette kostet penger og da fikk du hjelp. Som du måtte gjøre opp for deg selv. Skjennen er et utsjø og det er sånn det blir. To flotte jenter fant jeg i Sibir. Begge to har kommet til Uranienborg. Her er mye glede, her er ingen sorg. Ute der i verden traff du også best. Dette er en dame som er virkelig test. Enkel bra landskap, flyttet fra sin sorg. Kom til deg på Uranienborg. Takk med fortare på flyplasjeler. Holdt ut meg i luften under vintersolen. Tenkte å ta lufta hjem til Nordre Polen. Men du måtte stoppe og du måtte snu. Landet ned på breddegrader 87. Siste kursen hjemover du måtte starte. Om en død og neppe, så du kom tilbake. Huset til Nobilio, det var fint å ha. Nordpolen var stedet hvor vi måtte dra. Huset til helt Norge og vi dro av sted. Denne turen ble en riktig stor suksess. Kanskje ble den større enn vi begge tror. Hvilken andre mennesker nådde hit på jord? Coco Brad og Paris, de var først. Tenk om det er du som også her er størst.